Hei, velkommen til Brettspill med Takras, episode 161. Dette spillet har jeg ventet lenge med å få lage videoer. Altså, det så stort, det jo grandiøst, det hva skal jeg si for noe? Så, vet du hva? Jeg tror kanskje ikke du klar for å se dette likevel. Du klar? Ja, ok, hvis du mener det. Da sjekker vi ut. Descent, Journeys in the Dark, second edition. Veldig viktig for meg at det second edition. Ok, da skal jeg klare å avsløre 1, 2 og 3. Og forresten, vet du hva? Jeg kan ikke vise den da, fordi det du ser nå, det ikke Descent. Ok, ja, det Descent, men det mer enn Descent. Jeg har da litt grann utvidelser, og blitt ekstra utvidelser, og i tillegg så har jeg da fått malt alle figurene mine. Greit nok, det har jeg malt det selv, og ikke proff eller noen ting, men ja, det ser ikke sånn ut når du kjøper det spillet. Kjøper det i butikken. Ok, du klar? Så husk, det her du ser nå, det inneholder mye mer enn bare grunnpakken til Descent. Så hvis du kjøper det, så får du ikke alt det her med deg. Men du får veldig mye med det. Ok? Da spør jeg igjen. Du klar? Descent. Det utrolig stort. Se det brettet her. Veldig bra, ikke sant? Stort og fint. Og oppi esken her, så har jeg mange, mange flere tiles å bygge kart med. Så det jo helt endeløst. Hvis du bruker alle disse brikkene her nå, så får du hele bordet og mye mer. Men hvorfor det så utrolig mye dingser i Descent? Vel, har du spilt rollespill, altså penne og papir rollespill? Da brukte du alt i fantasien din. Du tenkte på fiendene, du tenkte på våpen, du tenkte på utseende, du tenkte på byene, du tenkte på omgivelsene. Alt var oppe i hodet ditt, og beskrivelsen fra den Dungeon Masteren. Her, så må du se det, for du skal jo slåss med figurerne. Du skal jo flytte deg rundt i slott eller i skog. Og da er det greit å vite hva du gjør. Og i tillegg så ser det fantastisk ut. Nå sitter jeg på plassen til The Overlord. I Descent så har du to lag. Du har heltene som prøver å gjøre det som skal til i dette scenariet. Og så har du en spiller som spiller alle andre monster på brettet. De spiller sånn slemming, de spiller hanslemmingen, de spiller hanslemmingen, alt sammen. Og det står på disse kortene som står på bordet her, det viser da alle de monsterne som er å finne. I tillegg så har jeg et eget oppdrag som gjerne er akkurat det motsatte av heltene sine. For spillet handler om tid. Det er skikkelig tidspress for begge parter her. Så det å eliminere motstanderen, det er som regel ikke det som er målet. Målet er å få til gitte kriterier før tida går ut. Og tida, det kan være at det bare er x antall runder. Det kan være mye skade som har blitt gjort. Det er veldig mange kriterier for hva som skal være den tidsavgrenseren. Min jobb, det er å stoppe heltene for alt jeg kan. Det handler ikke om å lage en liten utfordring for dem og se om de kanskje vinner det. Nei, jeg skal gjøre alt jeg kan for å stoppe det, for jeg vil vinne. Og hvis jeg vinner, så vinner jeg alene. Hvis de vinner, så har de vunnet på lag, og det er ikke fullt så kult, er det vel? Og nå sitter jeg på en helteplass. Min helt, det består av et kort som viser meg helten min og en spesialegenskap jeg har. Faktisk to egenskaper. Og jeg har stats, altså statistikk, som hvor langt jeg kan gå, hvor mye liv jeg har, hvor mye energi jeg har, og hvor mye forsvar jeg har. I tillegg så har jeg noen sånne egenskaper som styrke, mental styrke, psykisk styrke, kunnskap og visdom. Det er sånne ting. Og så har jeg litt sånn utstyr til å hjelpe meg. Og det har alle heltene. Og komponentene som viser hvor mye liv og sånt man har, de er utrolig flotte. Og de har ikke spart på noen ting i spillet her. Absolutt ikke. Vel, det er svart litt da. De har svart på terninger. Du får akkurat med de terningene du trenger for å spille det. Så hvis det er en blå terning her, hvis jeg trenger blå terning, så må jeg ha den. Og hvis du skal spille, så må jeg gi terning til deg. Så jeg har rett og slett kjøpt et nytt sett med terninger for å slippe å sende og bo hele tiden de ene terningene og de andre terningene. Så det er en liten fileting, men jeg synes det er greit å ha dobbelt opp av akkurat det å slippe å sende alt rundt over bordet. Spillet er jo da det klassiske gode mot det onde. Den onde, det er da meg som sitter her i Overlord-rollen, og heltene er de gode.
Min jobb, det er å stoppe dem så godt jeg kan. Jeg har ikke lyst til å lage en liten utfordring for dem. Jeg har bare lyst til å stoppe dem, for jeg vil vinne, og jeg vil vinne alene. Min jobb er ikke lett. Jeg har da masse monstergrupper å styre på. Nå har jeg bare satt opp helt vilt scenario som ikke finnes i noen kampanjebøker, og jeg har ikke så mange monster vanligvis, men jeg har da 1, 2, 3, 4, 5, 6 monstergrupper, og 7, det er da sjefen selv her. Og å huske på alt det her, det er ganske utfordrende. For har jeg aktivert den gruppa, eller gjorde jeg det? Har jeg husket det, og så glemmer jeg det, og så gjør jeg det og det, og så sier jeg, ja, nå er jeg ferdig med deres tur, og så sitter de alle der, han glemte å aktivere draget. Sånne ting. Det er veldig mye å holde styr på for meg alene. Og ikke tro at de toskene rundt meg kommer til å hjelpe meg, og du glemte å aktivere den onde dragen, han må du ta og så agere på oss med. Det gjør det ikke. Og det er det som gjør det spillet kult også, for overlorden, han har veldig mye makt, men han har også veldig mye ansvar. Altså, det er mye å holde styr på. Det er ikke lett å være en ond hersker. Altså, selv ond hersker krever litt logistikk. Så det funker fint på den måten der også. Og heltene, de har hverandre stole på, og de kan samarbeide så mye de vil, og snakke sammen, og finne gode planer, og sitte der og bare høre på hvor fælt det egentlig er for min del, at de står og gjør det, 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 og sånn. Så, det å være overlord, det er krevende, for du er alene, og du må tenke på alt. Så, jeg synes det er kult det også. Det er jo det, særlig hvis du vinner. Og det å se at helterne går ned og sånt, det er jo også litt god sted, for det vet at du har gjort en god jobb. Helterne har mye velg mellom. De kan da flytte på seg på et rull på kartet. De kan angripe monster, enten på siden seg med nærkampvåpen eller med buer. De kan lete etter skatter, og forhåpentligvis så finner de noe nyttig. De kan restituere eller helbrede vennene sine, så de kan være klare til kamp. Og til slutt så kan de restituere seg selv når de er slitne i kamp. Helterne kommer til å bevege seg inn i rommet her, og de vil selvfølgelig gjennom den døra her. Og der er det monster som venter på dem. Men jeg kan ikke gjøre noe med monsteren enda, for det helterne, de må jo ferdig sitt først, så kanskje han går bort dit, angriper litt, kanskje han går bort hit. Angriper litt, kanskje han går på dit, angriper litt, altså masse måter å gjøre ting på. Og etter hvert så dreper de mine monster før jeg har gjort ut min tur i det hele tatt. Men kampsystemet er veldig enkelt å sette seg inn i. Ta vekk den busken vi forløper. Se, det er rutenett. Så ruten bestemmer hvordan den går vei med. På skott også. Og det bestemmer også hvor langt det er til fienden. Så han her er et eksempel, han er jo bare sverd. Så hvis han skal angripe en av disse, så må han inntil de. Det er ganske greit. Hvis disse skal angripe han her, så kan de skyte 1, 2, 3. Men det er litt sånn det med angripet. Vi har en angripstegning, som heter den. Heter den, den er blå. Dette ser du masse symboler. Hjertene, det viser hvor mye skade du gjør. Tallet, det viser hvor langt angripet går. Det gjelder kun hvis det er altså avstandsskyting. Lynet, det kan aktivere spesialegenskaper. Det er veldig, veldig viktig at du har lyn ofte. Ellers så er jo 5 veldig fint hvis du har bue, sånn her. Det viser range. 1, 2, 3, 4, 5. For at han skal treffe han i det hele tatt, så må han ha 5. Men som regel så har han flere terninger å trille med. For eksempel, sånn, triller de. Sånn ja, så har vi 1, 2, 3 skade, men så lenge denne her viser X, så feiler angrepet totalt. Det er ingenting å gjøre det med, stort sett. Og angrepet var mislykket. Så da prøver jeg å angripe med denne stedet for å prøve litt igjen. Nei, har du sett? Det er liten odds for den siste mannen. Ok, nå snakker vi. Nå har vi 1, 2, 3, 4, 5 skade, men 1, nei, 2, 3 range, så 1, 2, 3. Det er ikke nok. Angripet kommer ikke bort. Men, kanskje lynene sier at det har en egenskap som gjør at det kan øke rangen, og det har jeg som regel. Si at det kan øke med 2, så da er det 2, 4, 5. Så 1, 2, 3, 4, 5. Yes, det treffer jeg. Og da kan helten trille forsvar, og tatt 2 i forsvar. Så, da 1, 2, 3, 4, 5 skade, minus 2, 3 skade. Og kanskje det andre linjen kan brukes til å booste skaden litt. Det er gøy med angrep. Terninger synes jeg er skikkelig gøy. Det er fysisk, og det er alltid en spenning med å se hva resultatet blir. Den blå terningen her, den har 1x. 1 av 6 sier x. Og den kommer opp oftere enn man tror, eller sjeldnere enn man tror. Men som regel så kommer det alltid opp når du minst vil ha det. Ja, jeg bare tar og angriper sånn, og så triller jeg, altså.
Alle rundt bordet som sier det bare NÆÆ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 Æ
ganske elementær egentlig. Du har det, de gode folkene som skal gjøre sitt beste for å redde folk, og du har ondingen som skal gjøre sitt beste for å overvinne kongeriket, eller bla bla bla. Historien er grei, den er det. Det er ikke noe fantastisk, men det som gjør historien fantastisk er at det er dere som bestemmer hvordan det går videre. Heltene, de må vinne. Hvis ikke de vinner, så vil det påvirke fremtidige historier. Ikke sånn direkte da, men altså, hvert kapittel er som regel delt opp i to sammentreff. Og i hvert sammentreff så er det forskjellige kart. I det første sammentreffet så skjer det som regel en ting, og vinneren av det sammentreffet har som regel en fordel i neste sammentreff. Så det er viktig å vinne det første for å klare å vinne, eller ha større sjans for å vinne det andre. Eksempel på det er jo da helt i begynnelsen så kan overlorden, han kan da få tak i masse korn, som han da kan ta med seg til sine undersåtter. Hvis han klarer det, så vil han få flere monster i starten av neste kapittel. Han får masse zombier som bare er der en gang, og heltene har nesten ikke tid i det hele tatt til å komme seg inn dit og stoppe dem før det er for sent. Og det er også det med tidspress. Det er alltid noe som gjør at du må skynde deg hele tiden. Det er ikke bare å slakte ned monsterne, du må hele tiden gjøre noe annet i tillegg. Og monsterne er også som regel noe annet de må gjøre i tillegg til bare å slakte ned heltene. Og jeg må stoppe der, og slakte ned heltene, det går ikke. Heltene kan ikke dø. Og der har du også det som er litt genialt med det spillet her. Du har ikke tid til å spille alt på en kveld. Kampanjen i originalspillet tar som regel ja, mellom 20 og 26 timer, så får du gjennom alt sammen en gang. Og du kan selvfølgelig gå gjennom spillet en gang til, fordi du har jo så mye, du har flere helter å velge mellom. Du har så utrolig mye variasjon i spillet. Men historien er jo ikke forandret. Det er det samme historien for deg om. Men, hvordan gjør du det når du skal gå fra kapittel til kapittel? Eller du har spilt ferdig klokka 12 på natta, noen må gå hjem. Hva gjør du da? Jo, du er ferdig kapittelet selvfølgelig. Og så skriver du ned hvor mye experience points du har fått, altså erfaringspoeng. Og du skriver ned hvilke utstyr du har, og du skriver ned hva overlorden får til med erfaringspoeng og kort. Du skriver ned alt det her, og så neste gang så kan du velge deg nytt utstyr, du kan kjøpe deg nye ting utifra hvor mye penger du har fått. Og du blir bedre, heltene blir sterkere, og det er ikke bra for overlorden at heltene blir sterkere. Så derfor blir overlorden også sterkere. Spillet virker jo helt fantastisk. Hvis du har spilt rollespill, altså pen og papir rollespill opp gjennom tiderne i fantasy-verdenen, så er jeg ganske sikker på at du kommer til å like spillet her. Det er veldig, veldig mye likt. Du har terninger i kamp, og du har attributter som spesialegenskaper. Og historien er jo det gode mot onde, noe som man liker det. Og så mange monster du har drager og edderkopper og ulver og zombier og ja, det er ikke måte på. Men spillet har jo alltid svakheter. Spillet er ikke for alle. Altså, rollespill er en ting, men drager og sånne ting, det er en annen ting. Altså, dette er ikke en Eurogame. Du vinner spillet rett og slett med å flytte en figur på et kart og trille terninger. Det er ikke for alle det. Og temaet er heller kanskje ikke for alle, for det er jo litt sånn onde krefter og magi og sånne ting, så det passer ikke alltid for alle det heller, men det vet du på en måte før du kjøper det. Allikevel så har spillet en god del ting som kan også appellere til de som tror de ikke kommer til å like det, fordi de er blant med Eurogames. Men det er faktisk en god del her også. Samarbeidet mellom heltene er veldig viktig. Du må tenke på posisjonering, du må planlegge hvem som skal gå først, fordi de kan hele tiden bestemme turrekkefølgen fra tur til tur. Og det er mye å tenke på her, så det å kalle det for ren hack and slash, det er ikke riktig, for med så mye informasjon som du har åpen på etter, du vet cirka hva den overlorden har planer, du vet hva dere er i stand til, det eneste du ikke vet er terningkastutfallet. Og det å spille oddsen, det er ikke bare det heller, altså det er jo veldig Ameritrash det her, altså det er et stort tema, og tema er sentralt i spillet, det er jo drager, det er helter, ja, jeg kommer ikke over det, men det er allikevel så mye mer i spillet. Men det var svakheter jeg skulle snakke om, var det ikke det? Spillet kom med en drøss med komponenter. Ja, det er dårlig da. Ja, tenk deg, du skal sortere disse her nå. Du skal finne helse, du skal finne stamina, du skal finne den ene tokenen som har det ene symbolet på oss. Jeg skal se hvor det er hen.
finner det ikke. Så her, ja, kan jeg inn oppi den. Der var den, se hva vet du, en sånn den. Når kartet skal settes opp, så må du lete igjen alle disse her og finne de riktige brikkene. Her har du da 44A og 44B på baksiden. Men du må finne de, vet du. Og det er veldig, veldig mange, særlig når du får utvidelser. Reglene kan virke ganske avskrekkende. Oi, se her, dette er bare første side. Mye, mye tekst å forholde til. Alt er veldig logisk. Det er lett å lese gjennom det her. Men problemet med det her, det er typisk Fantasy Flight. Nå står ikke logoen her. Det er at det er vanskelig å slå opp etterpå og finne tilbake til det det gjelder. Det er som regel ikke lett. Men utom det, så synes jeg egentlig det ikke er så mye annet negativt å si om spillet. Jeg synes det er en fantastisk opplevelse. Altså, det er en opplevelse. Det er det. Du kommer til å huske hva som skjedde. Husker du den gangen vi spilte i den der tomben, og så møtte vi han, og så skjedde det og det, og så bare, ja, ja, husker det. Og så. Det er opplevelser som du har å dele med andre. Og det er akkurat sånn som det var med rollespillet for meg i hvert fall. Det er jo at det er opplevelser. Jeg kan snakke med de jeg spilte rollespill med, og så husker du det og sånt. Ja, det er kjempekjedelig for de som ikke var med og hører på sånt, men for de som var med, så er det kjempegøy. Og det er en delt opplevelse, og det er det som gjør det viktig at det er delt. Å spille dette her med to spillere, det kan jeg ikke anbefale. Det er veldig begrenset, det er litt sånn, jeg er mitt, du gjør ditt. Heltene bør spille med mer enn én figur. Og det å spille med fire helter mot en overlord, det er veldig kult. Spillet tar mye lengre tid, selvfølgelig, for alle skal jo gjøre sitt, og det er gjerne flere monster på brettet, for det spillet kompenserer for antall spillere. Så hvis det er en overlord mot en spiller, så har du det, og hvis det er to spillere, så har du det, tre, og så videre. Så det er viktig, og det er ikke viktig, men det er kult å se at spillet skalerer på den måten der. Men å dele opplevelsen, det er veldig viktig i spillet her. Du kan godt spille to helter, altså to spillere mot en overlord. Det går fint, tre er bedre, og fire er veldig bra hvis alle er dedikerte og har tid til det. For det tar litt tid, særlig hvis du kommer ut i scenarioet, for da tar kapitlene mye lengre tid, for brettene er mye større. I begynnelsen så tar et kapittel kanskje opp til en time, og det er helt greit. Men også begynner det å drøye litt, og så ja, neste tar to timer. Ja, ok. Og hvis du tenker litt for mye, så kan det gå opp i tre timer. Så det tar litt tid, men det er verdt det. Og hvis du virkelig er engasjert, så kan du ta og spille med samme gjengen om igjen og om igjen. Så gå gjennom hele kampanjen. Og det er virkelig kult å gjøre. I rollespill så var det veldig kjipt hvis en av spillerne ble syke. Du hadde en karakter som kanskje var essensiell for historien. Du mangler hans humor og personlighet. Alt det der var veldig viktig, for det er faktisk rollespill. Du kan ikke bare reise på en båttur uten å ha noen som kan styre båten. Så det som ble løst av måten da, det var at Dungeon Master som regel tok over den rollen til den karakteren, men stort sett så ble han bare glemt. Altså, da var han bare der, og så kommer det en slåsskamp, og så taper de, og så sier de «Åh, vent litt, vi har jo med oss han siste mann!» «Ah, ok da, vi må slåss med han der, og så er det på han igjen, og...» Det slipper du i Descent. Her så kan du droppe en karakter ut av et kapittel, uten problem egentlig, for det spillet skalerer jo avhengig av hvor mange heltespillere du har med i spillet. Og historien er ikke essensiell at det er akkurat de samme heltene som er med fra historie til historie. Det er bare hvis du har lyst til å holde en rød tråd. Men for spillmessig så trenger du ikke det. Og han kan bare komme tilbake senere og bare gi noen erfaringspoeng som de andre har fått, og så er han med i han her. Men så er det motsatt da. Hvis du er interessert i spillet, du har lyst til å prøve det, så har du en gruppe som du vet spiller, men de er midt i en kampanje. Ingen problem. Du kan bare hoppe inn midt i en kampanje, bli fortalt kort hva som har skjedd til nå, velg en karakter, få litt erfaringspoeng og noe utstyr, og så er du i gang. Spillet lærer deg på 1, 2, 3, for alle handlingene er veldig logiske, som jeg viser deg. Og det er lett å spille det. Og du er klart som fullverdig medlem ganske tidlig, for du vet hva du har. De andre spillene vet hva du har, og de kan fortelle deg hva de har. Du trenger ikke å vite det. Så det å hoppe inn her, det går veldig fint, og plutselig så har du kanskje en fast medlem med for fremover, eller en vikar hvis noen blir syke. Altså, Descent er veldig fint sånn sett. Du kan hoppe inn, og du kan droppe ut. Veldig greit, så lenge det ikke er overlorden da, men det går også an. Det eneste er at overlorden vet litt mer hva kort han har, for de lager jo fra kapittel til kapittel. Men Descent er kult på mange, mange måter. Ja, så Descent får ingen tvil. Tommel opp fra min side.
Dette var da episode 161 av Brettspill med Takras. Jeg har mange andre videoer om kortspill og brettspill, og jeg håper du er interessert til å se på dem, for det er veldig mange varierte og flotte spill der ute som du bare må få oppleve omtrent, så jeg klarer ikke å si det bedre enn det. Så jeg håper jeg ser det igjen. Takk for at du så på denne ekstremt lange episoden. Over 20 minutter, tenker jeg han blir. Så jeg håper virkelig å se det igjen. Så inntil da, så snakkes vi.